Harrfiske I en stilleflytende høstelv som å fiske I et maleri. Gulrøde løvtrær rammer inn opplevelsen. Her det rom for både den drevne imitasjonsfluefiskeren og den unge førstegangsfiskeren. Ingen fisk. Fiololo! Det kult? Endelig! Jeg bare drakk noe. Nei, vi slipper den ut igjen. Fort deg, den under vann da. Ja, så. Får du vinke til den? Ja.